Etter en liten avstikker i hardrock fortsetter Bilal å dyrke det han har gjort de siste to ukene, Nord-Norge. Og salmen han skal gjøre har blitt en slags nasjonalsang for vår nordligste landsdel. Velsigna du dag over fjordan, bedre kjent som nordnorsk julesalme. Hey. Velkommen. Takk, takk. Så hyggelig å hilse på deg. Jeg skal synge Velsigna du dag over fjordan av han Trygve Hoff. Velsigna de evige ordan. For min del så assosierer jeg hele den sangen med mørketida. November til slutten av januar så er ikke sola oppe i det hele tatt. Det er liksom blitt Nord-Norge sin sang. De siste ordene. Husene, fjellet, folket. De ordene der skal du fokusere på. Ta oss med hjem der du kommer fra. Husene, fjellet. Det er noe med det der at du står opp på morgenen, og så er det mørkt, og så lysner det så vidt. Og da er det bare et fargespill uten like. Jeg synes det er så fint, egentlig, de timene der. Hva skjedde med nå? Du hadde en helt annen klarhet i stemmen. Det blir helt nydelig, og jeg fikk frysninger. Herre, jeg blir veldig rørt av å bare, bare høre det, liksom. I kveld så gleder jeg meg til å synge en låt som betyr veldig mye for meg. Velsigna du dag over fjorden. Velsigna du lys over land. Velsigna de evige ordan om håp og ei utstrukken hand. Verg det her lille du gass den dagen du flytta oss hit, så vi veit at du aldri vil la oss forkomme i armod og slit. Guds fred over fjellan og åsen, la det som lever her nord. Thomas. Dette var rett og slett nydelig, Bilal. Jeg drømte meg helt bort. Jeg står som en forvokst sølvgutt akkurat ut av stemmeskiftet og proklamerer tekst og melodi på en nydelig og henrivende måte. Jeg fikk nesten en tåre i kroken selv, selv om du også ble litt beveget av dette her, og det skjønner jeg altså. Det var nydelig. Det var helt sånn, jeg ble helt sånn i julestemning og altstemning. Jeg nå skal rett hjem og lage pepperkaker. Takk skal du ha. Kjempefint, Bilal. Helene. Dette var utrolig vakkert.
Sondre Bratland som skrev teksten til «Gi meg hånda», som vi hørte i stad, han sa en gang til meg for mange, mange år siden, han sa at når du skal synge, skal du tenke deg at du synger til et lite barn. For når du synger til et lite barn, så legger du vekk alt av tanken om at du skal synge riktig, perfekt, eller at du skal, at du skal prestere noe. Akkurat nå så fikk jeg den følelsen at du faktisk formidlet noe som fikk oss til å glemme alt annet. Du tok oss med der du ønsket å ta meg med, hjem, og til det lyset som du beskrev for meg, som var helt spesielt i desember. Det røde lyset, det som du sa at kom til å være hovedordet for denne sangen, og som er en plass som vi ikke har vært, men som du klarte å male og beskrive for oss som lytter her i kveld. Tusen, tusen takk. Utrolig vakkert. Ja, vi ser at du er litt preget, Bilal. Altså, hvordan var det å stå og gjøre denne salmen her som betyr såpass mye for deg? Altså, er det mye hjemlengsel som melder seg nå? Ja, skal du? Du vil få en klem. Kom da, kom da. Jeg er ikke mamma, men jeg kan klemme. Hvordan er det med deg? Har du lyst til å snakke litt om opera? Nei, vi dropper det også. En applaus til Bilal!